Hvis det er sånn ordentlig bæsj, så må man jo sitte sånn og trykke, ikke sant? Det går ikke an å bæsje på seg da. Men mikrofonen står ikke midt i bildet, gjør den det? Du har så tjukke bein! Unnskyld! Oi, se, det står et hår opp der. Det er ikke ditt, hvis det ikke er armhulehåret er ditt. Jeg pleier å klø meg i armhulen med mikrofonen. Åh, det fikk du ut! Bra jobba. Hei, folkens! Hallo! Nå så har jeg endelig fått med meg Markus på en video. Ja. Det var på tide. Ja, det er siste gang nå, var første date når vi spilte inn den. Ja, det er mange måneder siden. Man skulle tro at vi fikk til å lage video oftere sammen, men Markus er en jobbnarkoman blitt, så han er aldri hjemme. Ja, hva annet er det å gjøre nå, liksom? Veldig sant. Spare penger til et bedre liv etter korona. Hvis noen lurer på hvor t-skjorta mi er fra, så er den fra Junkyard, og jeg har jo en deal som vanlig, som jeg kan limme inn her, så jeg koser dere på shopping. Jeg tenkte jeg skulle gjøre en vri på at jeg leser deres kleineste hemmeligheter, og ta med Markus. Jeg håper at Markus... Ja, det er det vi skal i dag. Det er det vi skal i dag. Ja. Lego! Åh, Nora-vinn. Kan jo ikke si det, det er ingen hemmelighet lenger. Alle dager. En gang var jeg på vei til å spise hamsteren min. Her er den som skriver at hun noen gang later som hun er YouTuber. Og det tror jeg egentlig er mye mer normalt enn hva man tror. Jeg hadde en på folkehøyskolen min. Hun var 96'er, så da var hun 19. 19. Ja, 19. Ja. Og da sa hun at hun pleide å leke at hun var YouTuber i den alderen, og det synes jeg er litt gøy. Later som om jeg liker en annen gutt, så han jeg liker skal like meg. Åh, jeg gjør det hele tiden. Det er sånn der, hvis du er på et vors for eksempel, og du har sett den personen, så går du alltid til kompisen eller venninna, og prøver å charmere de først. Ok. Fordi da ser de sånn, ah, venninna min liker den personen, da kan jeg jo liksom prøve å snakke litt med den personen. Ja. Og så switcher du over etter hvert. Ikke sant? Og sånn er det hvis du er en femmer eller styggere. Da kan du gjøre det på den måten. Altså på skolen. Ah, putt opp øye. Nei. Få se den, eller? Nei, det var ikke noe vippe øye. Nå har du bare over øye. Går det bra? Ja. Jeg pleier å ta bilder, og så gjør jeg sånn. Oi, det var fint. Det kan du eventuelt bruke på Insta, hvis du har noe nytt i feeden. Jeg fantaserer daglig om menn jeg ikke har. Får ikke sove om jeg ikke lager et dramascenario. Hæ? Jo, altså at hun kan se for seg at hun er sammen med Brad Pitt, og at hun krangler med han, eller noe. Åja, sånn ja, ja. Om jeg tolker det riktig, da. Jeg har gjort det en periode, ja. Ja. Men med kjendiser, liksom. Mm. Men jeg er ikke så avhengig av det at jeg ikke får sove hvis jeg ikke gjør det. Nei. Nei. Jeg gjorde jo mye dette da jeg var 18 år, og så fikk jeg en diagnose for det. Jeg snakket med folk som ikke var der. Klarte ikke å gå uten sminke hjemme fordi han kjekke gutten var der, men han var jo ingen kjekke gutter. Nei, men altså, i hodet ditt var det. Men i hodet mitt var det det. Jeg var så ensom, jeg tror det var derfor. Men jeg er jo snakke med folk når jeg er hjemme alene. Det høres jo helt sykt. Ja, det gjør det! Det høres jo helt sykt. Men det er sånn, ja, det er sånn når jeg er i blokka hjemme hos mamma og skal gå ned trappene, så er det sånn der, kan jeg se for meg at jeg skal på et jobbintervju eller noe sånt, så er det sånn, så svarer jeg på spørsmål, og så kommer det noe opp trappa, så bare, oi, hei, hei. Jeg vet at sånn der gammelt TV-tips, isbiter gjør sånn at mikrofonen skal... ASMR. Øver meg på å ha sex i senga alene til en dag skjer. Det er jo bra. Er ja, hvordan gjør man det da? Bamser. Ja. Ja, for eksempel. Eller ja. Dyna. Det har jeg gjort. Later som at det er en person. Eller lommebok, sånn som jeg har eller gjort. Eller lommebok. Det er referert til en annen video. Ja. Hva er det rareste du har onanert med? En lommebok. Jeg har purt en lommebok. Men hvordan? Du... Har det vært en klapplommebok da? Ja, klapplommebok. Og så setter du den rundt pikken, og så runker du med den. Men har ikke du hatt sex med bamser da? Det var tilfellig at det var en bamser, men jeg brukte nesa på bamsen. Ja. Og så la jeg meg oppå sånn at nesa traff klitten, og så lå jeg sånn. Ja, og vred deg. Og vred meg. Og så kom du av det. Og så kom jeg av det. Ja. Og til det går det bra. Det går vi. Åja. Ja. Hæ? Jeg tisset på meg da jeg gikk i 5. klasse, og skiftet ikke truse. Alle så det. Ja, jeg tror vi alle har hatt en opplevelse hvor vi har tisset på oss. Jeg husker siste gang jeg tisset på meg, da gikk jeg i 4. klasse og var på vei hjem, da på vinteren. Og jeg tenkte, ja, fryser. Og så ble jeg jo veldig kald igjen rett etterpå, så det var absolutt ikke noe jeg gjorde igjen. Nei. Jeg drømte ofte at jeg gikk på do. Ja, og så tisset du på deg. Og så tisset jeg på meg i senga. Så hvis du ser en do i en drøm, ikke bruk den. Jeg har drømt at jeg tisset på meg, men da gikk jeg på barneskolen. Og så sånn på SFO og sånn, så husker jeg at, ja, da tisset jeg på meg, så tørte jeg ikke å si til noen. Så jeg la papir ned i trus. Da jeg var liten spiste jeg fuglebæsj, trodde det var tyggis. Ouch. Mmm, deilig. Men jeg kan jo forstå barnet, det er noe hvitt på bakken. Ja, ja, ja. Har du vært det barnet som tok og brukte tyggis? Ja. Ja, du, ja. Og så knaset det, for det var... Det er sånn, du har de, og så har du de ungdommene som tar brukte sig. Ja, men det gjorde vi også. Ja. Jeg og venninnene mine som jeg bodde ved, eller sånn barnehagene. Tok sånne stumper. Ja, æsj. Ikke rart man var mye syk som barn. Nei.
Nei. Jeg pleier å fake orgasme under sex. Det er nok mange som gjør. Gutta kan ikke gjøre det da. Hvis du ikke er steril. Jo, men du får vel sæd selv om du er steril. Det er bare ikke... Jo, hvis du ikke er inntørka da. Ja, hva gjør de når du steriliserer deg? Kastrerer. Faktisk, men jeg vet at du kan jo være impot... Eller sånn der, du kan ikke få barn å komme. Fordi at det er ikke noe svømmer i sæden. Ja. Men jeg tror det også finnes folk som kommer, og som ikke, hvor det ikke kommer noe. Ja. Da kan du fake orgasme. Men det har jeg aldri vært borte. Sitte sånn da. Så bare lat som du tar imot, og så bare, oi! Men har du fake mye orgasme? Jeg har ikke i forhold. Nei. Fordi da er det på en måte veldig lett å si sånn, ja, jeg kom ikke denne gangen på en måte. Ja. Men hvis det har vært et one night stand, og det bare har vært sånn, blir ferdig, ja. Så hadde jeg gjort det. Ok. Ja. Men føler du deg litt sånn hot? Når du faker? Eller er du bare sånn, åh faen, det er kleint, jeg kan ikke lade det bra. Nei, jeg føler han merker det. Ja, ok. Hvis jeg faker. Ja. Men det er bare å gi på litt ekstra. Ja. Så går det bra. Hvor er genser fra? Ja. Altid det. At jeg peller meg i nesa og spiser busene. Jeg peller meg i nesa. Ja, så peller meg i nesa. Men jeg spiser ikke. Jeg spiser ikke snør heller, men Nei. Jeg gjorde det. Spiser bare busene. Til etter. Spiser ikke snør. Jeg spiser bare busene. Men det var, jeg var ganske gammel når jeg sluttet med det. Kanskje 16-17 år, liksom. Jeg har spist snør når jeg var liten, men jeg har aldri spist buser. Nei, men snør og buser er ikke det samme da? Nei, buser er jo liksom de klamme du... Ja, det er slutt. Hva faen har jeg flyttet inn med? Buser er jo de mennene. Altså de brune klumpene. Brune? Har de klumpene da, ja, men jeg trodde det bare var tørka snør. Da har jeg spist buser også da. Ja, i hvert fall. Neste. Jeg tisset i en kjeksboks fordi jeg latet som om jeg hadde dass på rommet. Tisset i en kjeksboks? Jeg har bare tisset på flaske og bøtte. Ja. Men det er ille noen ganger hvis du tisser på flaske, så blir det noen gang, hvis tissen på en måte rommer hele flaskehullet, så blir det vakuum når du tisser. Og da kan det hende at det, ikke sant, spruter. Nei! Fordi at det blir sånn trykk. Har det skjedd? Ja. Her? Nei, på rommet mitt i fødselen. Ja, men det er så stress å gå inn på do om natta, når du liksom kan tisse på flaske i siden av senga di. Verste jeg vet er når jeg våkner og at blæret meg er full. Ja, jeg skjønner det, ja. Men så tenker jeg liksom, er det noe deilig å vite at du har tiss stående ved siden av deg på gulvet? Nei, det er jo ikke det. Og så bare finner du ikke korken, og så bare står du og dunster ja, i rommet hele natta. Jeg har en sugar daddy som har kjøpt nesten alt jeg eier. Alle tror jeg er rik, er 15. Du er for ung, tar sugar daddy. Wow, 15 år gammel! Hvorfor? Når man er 15 år gammel, så trenger man så jævlig mye. Du bor jo hjemme, jeg skjønner ikke. Det er jo ikke nødvendigvis sex i noe verdt. Nei, absolutt ikke. Da er det jo greit. Altså, men vær forsiktig da. Ja, vær forsiktig, ja. Plutselig så er det her en som... Lokker deg til sex, liksom. Eller, ja. Uff, jeg synes det er litt skummelt, hvertfall når man er såpass ung. Ja. Noen reisesåpeflasker, brukt som dildo som jeg skulle kaste, tok brått mamma i bruk. Ja, det er bra at hun står i dusjen da, og bruker det, så hun ikke tar på datteren sin fittesaft, liksom. Ja, nei. Min kleineste hemmelighet er at jeg sover med kosedyr, og jeg er en gutt på 13. Er det rart? Jeg sover med kosedyr, jeg er en gutt på 24. Straks 25. Ja. Jeg har faktisk 3 kosedyr i senga, alle er Pokémon. Det er enda tettere. Jeg ble tatt av pappa i senga med nabo. Nabogutten, håper jeg, i så fall. Ja. At jeg fikk bot i dag på 4500 kroner, kjørte for fort, dessverre. Ja, men det synes jeg er fortjent. Det er så mange dødsfall som skjer fordi at bilister kjører for fort. Så nå håper jeg du har lært. Nå håper jeg du har lært, ja. Det her sitter vi og sier som løper over T-banen. Og filmer det og legger det ut. Ja. Jeg runka kjæresten min til han blødde. Oi. Trodde han kom, men han fant ut at det var blod. Hæ? Blod er det til å runke da? Oi, alle dager. Da må jo strengen ha røket. Ja, da har han nok strengen rykt. Han kjenner vel om det kommer blod eller om han kommer og får gass. Ah, jeg får vondt i tissen da, tenk på det. Men den vokser ut igjen da. Ja da. Men da har du sikkert peiset så mye på at han bare... Ja, jeg vet ikke. Men da er du god til å runke, ja. Sånn da, fy faen. Ja, er man god til å runke hvis man runker sånn der? Runka pappa. Nei! Nei, Nelly! Jeg sa feil. Det håper jeg for guds skyld. Jeg sa feil. Runka mens pappa satt ved siden av, men det er ganske sjukt det også da. Er du tent i den settingen, tenker jeg? Seek some help. Stop it. Get some help. At jeg ikke klarte å få pikken til eksen opp, prøvde alt jeg kunne. Hahaha. Da er han homo. Da er han homo. Men det kan jo være alt ifra om han kanskje var nervøs, kanskje han bare ikke var kåt, kanskje... Mange faktorer som kan spille inn. Ja. Filte tennene mine for at det skulle bli lettere å suge kuk. Fikk store maljeskader. Det verste er at jeg har opplevd samme greie, at når noen har sugt meg, så har det på en måte skjært i tennene. Så det har måttet stoppe meg liksom. Gapet var ikke på en måte høyt nok. Nei, jeg skjønner. Nei, ja. Men hvis det er han som hadde pikken som har sagt at du må file tennene dine, så er det verdens verste kjæreste. Da er det dumt. Da er det dumt på meg. Ja, fy faen. Jeg var hjemme alene. Nei, jeg...
De skriver så rart noen ganger. Jeg var hjemme alene. Var jeg horny, så jeg brukte en ballong med såpe til å runke, men den satt fast på piken. Den satt fast på piken? Hæ? Han brukte en ballong med såpe til å runke. Som det ikke var luftig, da? Ja, jeg tar søvn. Eller sitter han med den sånn? Bare ballongen. Og dra ut den der du blåser på, da. Ja. Og pikken med såpe i, og så. Ja, og så, ok, ja. Da hadde jeg bare sprukket den, eller klippet den. Klippet naks, eller noe sånt. Det har han sikkert gjort nå, ja, ja. Eller kanskje han fremdeles sitter med ballongen på pikken. Og ja, var på do på morgenen en gang, og trodde jeg ikke hadde låst sin, eller jeg hadde ikke låst sin, ingen var våkne. Så kom pappa inn med boner. Nei! Nei! Jeg er så glad for at jeg aldri har opplevd å sett foreldrene mine naken, fordi fikk. Ah. Altså liksom, en ting er å se pappa naken, men med blodig boner, liksom morrabrød, nei. Jeg har sugar daddy, men han er faren til bestevenninna mi. Oi! Det er litt sånn spesielt, jeg vet ikke hva jeg ville tenkt på om venninna mi hadde kommet og sagt faren din er min sugar daddy. Det tror jeg hadde ødelagt forholdet litt. Sånn, hva skjer? Nei, jeg skal ut med faren din i kveld. Ja, ja. Jeg har forelsket den kvinnelige læreren min. Åh. Har du vært forelsket en lærer før? Nei, men jeg har vært betatt av en lærer. Jeg har vært betatt av en lærer. Jeg har ikke vært det, men det var en mann, husker jeg, som jobbet på ungdomsskolen. Var sånn, alle jentene synes var så pen, men jeg synes ikke han var noe pen. Nei, var du gymlærer? Nei, han var en vikarlærer eller noe. Ja, okay. Ja, det er alltid gymlæreren eller en vikar. Okay. Det er aldri norsklæreren, liksom. KRL-læreren. Nei. Gamle Ove. Jeg er kåt og puler dyna mi hver dag. Vi har vært dynepulere, vi også. Okay. Bæsja på meg da jeg var 19 år i bilen til typen. I bilen til typen? Bæsje på seg når du er 19 år. Det høres jo ikke helt sunt ut da. Nei. Men altså, det kan jo skje. Altså, sånn. Jeg husker mitt aller første forhold. Da var jeg 17 og han var 18. Og han skulle prompe, og det var ikke promp. Nei. Det var bæsj. Men jeg tenker sånn, når man bæsjer på seg i voksen alder, er det noen som faktisk bæsjer på seg uten at det er diaré? At det er en ordentlig bæsj? Går det an? Fordi da må du jo presse. Ja, da må du jo presse, altså. Hvordan er det mulig? Da må det jo være diaré hvis du bæsjer på deg. Ja. Fordi da tror man jo er en promp, så bare renner det igjennom. Oi, sånn. Ja, oi. Hvis det er sånn ordentlig bæsj, så må man jo sitte sånn og trykke, ikke sant? Det går ikke an å bæsje på seg da. Det er bra, Markus. Da spiser du bra mat. Ja. Du må presse litt. Man skal presse litt. Da er man sunn på innsiden. Diaré er ikke bra. Ikke bra. Da må man drikke melk. Da må man drikke melk? Ja, det blir bæsjene her. Av melk? Ja, svisker så blir den tynn. Ja. Ja. Av svisker så blir den tynn. Men det var i hvert fall videoen. Takk for at du ville være med. Jo, bare hyggelig. Takk for at jeg fikk være med. Markus er ikke så fryktelig aktiv på YouTube. Nei, jeg er ikke det. Og så blir du overrasket når det kommer ut en video. Ja, ha det bra. Ha det. Ha det. Ha det.